Dagens episode av Chatball er sponset av Fotmob. Fotmob er den perfekte appen for alle fotballelskere der du får tilgang på alt du skulle trenge som live-oppdateringer, statistikk og de ferskeste fotballnyhetene. Følg linken i beskrivelsen for å laste ned Fotmob i dag. Ja, velkommen tilbake til Chatball, hvor vi chatter ball. Her er Adrian, og her er Kasper, og her er Mikael. Hallo gutter. Hei. Hei, Lion. Skal du spørre om det har skjedd noe med meg siden sist? Har det skjedd noe med deg siden sist, Adrian? Ja, jeg trodde jeg forstuet hånda mi i går. Jeg skulle åpne opp en dør som så veldig tung ut. Og så da liksom reiv jeg den opp. Men så var den mye lettere enn jeg trodde, så den gikk veldig fort. Og så var den mye lettere, eller har du blitt mye sterkere? Den var bare ikke så tung som den så ut, altså. Og det var en dør som liksom ikke åpner seg 180 grader hele veien, men bare 90 grader, fordi det var en vegg rett bak der. Så siden jeg dro den så fort opp, så rakk jeg ikke å fjerne hånda mi før den traff veggen. Så jeg klemte liksom hånda helt vandret mellom veggen og døra. Men det gikk bra. Takk for at dere var bekymret. Send varme tanker til Adrian og sin, hans venstre hånd. Buhu. Har det skjedd noe spennende med dere, gutter? Jeg har ikke forstått noe som helst. Jeg har ikke sett på fotballkamp på 3 dager, og er ganske happy med det, egentlig. Litt deilig, som vi nevnte sist. Det har ikke vært noen ting å se på. Jeg også gleder meg litt til landslagspausen. Jeg vet vi snakket om at vi ikke gjorde det, men jo nærmere det kommer, jo mer sånn... Jeg begynner å glede meg til EM. Jeg begynner å kjenne på nå at det er snart et EM. Og det har siden på en måte helgen, så var det sånn, jeg gleder meg til ikke se fotball på 2 uker. Og siden da så har sånn EM-hypen sånn begynt å krype inn på meg. Fotball er et virus, og jeg klarer ikke å bli kvitt det. Nei, jeg skal på kamp på fredag. Så skal jeg på kampen. Det blir gøy. I dag, altså. I dag, ja. I morgen da. Når vi får kanskje noen hører på det her til vei til Norge-kampen. Ja, det kan veldig godt hende. Da møter dere han der fra Buzz Studio. kanskje. Ser du noen med Buff som la oss om det ikke... Buff, solbriller, caps og hette? Neida, det er så voldsomt det er det ikke. Men i dag har vi en hot take-episode. Siden det ikke er noe fotball å prate om, så er vi tilbake med hot takes. Og hot takes, for dere som ikke vet det, det er upopulære meninger på engelsk. Ikke varme tak. Men vi har bedt dere både på... Ja, varme tak. Sånn. Varme tak. Jeg tenkte på... Tak. Ta varme. Ja, det er det jeg mener, varme tak. Hvis man ikke vet hva hot takes betyr, så betyr jo det at man ikke er god i engelsk, så kanskje man tror det betyr varme tak. Sånn sett, skjønner. Ja. Mm. Vi har bedt dere om å sende inn deres upopulære meninger om fotball på YouTube, holdt jeg på å si, i forrige episode, så var vi om det på slutten av episoden, så skjønt at dere som så på hele episoden og fikk med dere det. Vi har også bedt om det på Twitter. Twitteren vår er bustudio.no, hvis dere vil følge oss der. Og også bedt om det på TikTok. Og det har kommet inn masse greier. Hva vil dere si er prosenten av spennende? Prosenten som er gode, det er jo mye av det samme som går gjennom gang på gang. Ja, vi har ikke noen Vidic van Dijk-sammenligninger, håper jeg. Vi har ikke noen trend-greier, det er møkka lei av. Vi har bare sagt forbudt til Vidic. Ja, noen spillere er forbudt. Neymar er også inkludert. Ja, jeg tror det. Men før vi hopper i gang og ser på disse hot-takene, prosenten, skal vi virkelig ta det? Nei, du trenger ikke å si et tall hvis du ikke vil. Før vi hopper i gang, så vil du gjerne like og abonner på kanalen hvis du er på YouTube, og vil du gjerne følge, sett på automatiske nedlastninger og mix. Hvor mange stjerner skal de på audioplattform? 5 stars. Ja, 5 estrella, så jeg tror estrella er stjerne på... Hvis du ikke vet hva det betyr, ikke kan spansk. Det er 5, ikke gi oss 3. Grunnen til at jeg vet det er fordi det er potetgullet i Spania. Det er et potetgullmerk som heter Estrella, og det er en stjerne som logo. Så Cinco de Mayo er bare 5. mai? Ja. Og der går vi fort videre til vår første hot take. Hvem vil starte, gutter? Du kan starte. Jeg vil starte. Vi sa at YouTube-kommentarfeltet hadde første pri hvis de var gode. Så da tar jeg en jeg synes var god derfra. Det er litt langt, så jeg vet ikke om jeg gidder å lese hele. Men det kommer fra Henrik Hattelen, og han skrev: Wolverhampton Wanderers har på papiret hatt den mest imponerende sesongen i Premier League så langt. Før sesongen mistet de stjernen deres Ruben Neves og treneren Lopetegu. Mange hadde de på nedrykk før sesongen, men nå er de i miksen for Europa neste sesong.
Det er litt overdrivelse å si i miksen for Europa, men det har 100% overprestert. Kjempe imponerende det de har levert. Jeg tror jeg hadde dem på 16. plass eller noe sånt, sånn jeg hadde de betraktelige ja, tabellen, altså, liksom, i min spådom. Når vi spådde tabellen, så var det jo akkurat der hvor det var snakk om at han skulle trekke seg, og at treneren liksom trekker det seg noen dager før ny sesong, er jo ikke et sunt tegn. Og de hadde ikke hentet nesten noen spillere heller, og nei, det var skikkelig dårlig, og de, om de hadde hatt den mest imponerende stogen på papiret, det er liksom vanskelig å sammenligne. Jeg synes, nå kanskje ikke det, men de har virkelig overprest hva jeg trodde. Ja, 100%. Yeah. Jeg så en annen hot take hvor det var noen som skrev at Gary O'Neill, jeg har den ikke foran meg nå, men at Gary O'Neill er årets manager i Premier League, og det er også helt fair å si. Det han har fått til med begrensede midler, i hvert fall med begrenset tid, er utrolig imponerende. Vi snakket jo om han som årets trener forrige sesong. Mm. Det var du, Adrian, som mente at han var det. Så fikk han sparken. Og så går han til en ny klubb og er kandidat til årets trener noen gang. Det er jo helt crazy. Men jeg vil kanskje si at Tottenham også hadde jeg har blitt veldig positivt overrasket over. Nå har de plutselig tapt seg litt, da, men de og Aston Villa har kanskje en mer imponerende sesong, men Aston Villa også i Europa. Det gjør ikke Wolverhampton. Everton har spilt mye bedre enn jeg trodde. West Ham har spilt ganske mye bedre enn jeg trodde. Men det er i en mix, altså. Jeg vet ikke helt hvem jeg ville hatt som mest imponerende. De er i mix. De er i mix. Alle lagene her er i mix. I en blender. I en blender. Nei, jeg spådde de til å rykke ned basert på det vi så i fjor. Og i fjor var de horrible. Men i år så har de virkelig prestert 10 ganger bedre enn det de gjorde i fjor. Det er mye bedre offensivt, fordi i år klarer de faktisk å score mål. Mens i fjor så var de horrible, og i år er de mye mer stabile defensive enn det de var i fjor, og det er stor fornøyelse for dem at de har klart å prestere såpass bra med Gary O'Neill. Og så en kjempekjappen, Aquaman Wolverhampton fra Hali Bali på YouTube, som er Wolverhampton har den kuleste logoen i Premier League. Enig. Er det en hot take egentlig? Jeg synes ikke alle det. Eller er ikke det, jo, det, er sånn, er ikke det liksom the basic answer? Det er alle bruker på Twitter. Det er noe med Liverpool og United sin, som er litt sånn klassisk. Det gjør dem ikke kule. Nei, jeg tror vi lar logopraten ligge her. Mix, har du en annen hot take? Ja, dette kommer fra Oskar Ringstad. Dette er fra TikTok. Vi vil eventuelt gå tilbake til klassiske shotstopper-keepere. For de fleste lag vil det bli meningen at det er mer tabber, mer å tape slash tabber, enn å vinne på ballspillende sweeper-keepere. Ja, jeg så den, ja, og jeg synes det er litt interessant, og det er jo alltid sånn i alle mulige ting, i litteratur, i politikk, i fotball, alt er jo et sånn pendulum som svinger frem og tilbake, så det vil jo mest sannsynlig gå tilbake og bli mindre spillende etter hvert, det er jo relativt naturlig å forvente det, og jeg ser det poenget godt, det har jo liksom kostet lag å ha en ikke linjekeeper, eller feltkeeper, og i stedet for bare en sweeperkeeper. Men så er det jo liksom disse outlierne da, i alle sånne nøyer og sånn, som er fantastiske på alle tingene, liksom eller kjempegode på alle tingene. Og da er jo verdien så stor i en sweeperkeeper at det kommer til å fortsette å påvirke den taktiske stilen som er populær. Jeg kan ikke se for meg at det blir at vi går tilbake til en tid med bare shotstopper. Jeg kan ikke se det for meg et sekund. Det sweeperkeeperne kommer bare til å bli bedre og bedre på sitt all-round game, i stedet for at de går helt bort fra å være ballspillende sweeperkeepere. Jeg tror vi kommer til å se det bare mer og mer og mer. Og nå er det jo nesten, det er normen. Hvis du ikke er en sweeperkeeper eller en ballspillende keeper, så har du ikke noe verdi, eller quote-unquote, du har ikke noe verdi for et lag. Wow. Ja, jeg, det er noen som er eksepsjonelle shotstopper, som er sånn, ok, det går bra selv om det er forferdelig med ballen i beina, og ikke en sweeperkeeper. Så velger vi å ha deg fordi du utgjør såpass stor forskjell. Jeg tror en god keeper er en god keeper, og akkurat nå så er hvor komplett man er, og hvor god man er uten ballen, på en måte, en egenskap som blir verdsatt høyere enn tidligere, og derfor på en måte, går det mer, men på en måte, hvis Bayerns beste keeper til å redde ballen, ikke klarer å ha ballen like bra i beina, så kan man fortsatt klubber nå jobbe rundt det. Jeg tror ikke vi kommer til å gå tilbake til at, som du sier, at keeperen aldri kommer til å la ballen i beina, men ja, det, jeg tror det er bevegelser og motbevegelser i fotball.
Jeg tror ikke vi kommer til å ende opp med at Peter, tilbake til Peter Tjekk, liksom, men at det blir litt mer den veien. Det var det jeg mente. Jeg har en fra Leon_AK_64. Om Timo Werner spiller i riktig system, så kan han bli en verdensklassespiller. Og jeg er selvsagt uenig i dette, men jeg synes det, det bringer inn i et litt interessant, en litt interessant diskusjon, fordi det blir det motsatte av hva som er en definisjon på en verdensklassespiller for meg, fordi Timo Werner på sitt beste er kjempegod, kan score 20 mål i alle ligaer, liksom. Men hvis du må at systemet tilpasser til deg, så er du by definition ikke en verdensklassespiller, liksom. Fordi for meg så er en verdensklassespiller en som bare kan gå inn hvor som helst og gjøre greiene sine, uansett spillestil. Ja, litt. Jeg er ikke altså, helt en system... definisjon, vet jeg, men jeg er uenig i at Timo Werner har... Jeg føler vi har sett at hans første opphold i Leipzig kanskje var det beste systemet for han. Og han var aldri verdensklasse der, så jeg skjønner ikke helt hvorfor han plutselig skulle bli det. Jeg kan ikke forestille meg et system som passer bedre for han. Altså, hvis du tenker på kun målskåreteft den gang, så var han målskårer. Nei, så var han verdensklasse. Men hvis du ser på alt det andre rundt han, som han har prøvd å utvikle, han er ikke en verdensklassespiller. Selv også målskåringsevnen hans har jo falt av betraktelig. Han underpresterer XG-en hans hvert eneste år de siste 4 årene. Altså, jeg kan ikke se på meg at han er en verdensklassespiller, men du kan få ut mye ut av han hvis du har et godt nok system. Så, og det er det med de fleste spillere. Selv om det er en verdensklassespiller, så går det fortsatt an å få mer ut av deg hvis du har et bra system. Ikke alle verdensklassespillere få frem sitt verdensklasstalent, med mindre de får noe mer bak seg. Og ikke alle spillere er verdensklasse heller. Du kan være en skikkelig, skikkelig god spiller og ha stor suksess uten å være verdensklasse. Ikke sant? Jeg vil faktisk si motsatt at ikke alle verdensklasse, ikke alle spillere er verdensklasse, men nærmere ingen er verdensklasse. Det er du kan vinne mye og være i et skikkelig god lag uten at du er verdensklasse. 100%. Har du en til, Kasper? Jeg har en til, og det er fra Buffon T69 på TikTok, som har skrevet Gigi Buffon er top 10 spillere of all time, og da mener nok ikke bare keeper, men altså bare alle de spillere. Ja, det er så vanskelig det er så vanskelig å svare på og sammenligne keepere med utespillere på sånne lister, ass. Jeg får det ikke til. Nei. Jeg klarer ikke å... De må ha en egen kategori. Ja, det går ikke. Det er vanskelig allerede å sammenligne angrepsspillere og forsvarsspillere, liksom, at da skulle ha keepere på samme liste, det går ikke. Og jeg elsker Gigi Buffon, jeg klarer ikke å liksom sette det på samme liste. Topp til med alle spillere, så hadde han falt mye lavere ned, eller vesentlig lavere ned, om da bare hadde vært keepere. Han hadde ikke fått topp 20, om det hadde vært alle spillere som hadde spilt. Jeg synes argumentet, dette er litt andre argument, for jeg er helt enig i det dere har sagt, men sånn, jeg synes det har vært en sånn ting på sosiale medier, både på TikTok og Twitter, å si sånn, hvis Haaland vinner gullballen, da har jeg mistet all tro på fotball, for en måte hva han er, hvordan han spiller fotball, er liksom, kan aldri være verdens beste fotballspiller, da. Ikke sant? Og da igjen tenker jeg sånn, ok, men da har du i hodet ditt hva verdens beste fotballspiller er. Derfor kan det på en måte heller aldri være en keeper, eller en defensiv midtbanespiller, eller en stopper. Fordi de er ikke komplette nok som fotballspillere. De kan ikke alt. Altså, Virgil van Dijk er ikke god nok dribler til å være verdens beste fotballspiller, ikke sant? Alisson er ikke god nok på å score ikke nok mål til å være verdens beste fotballspiller. Så på en måte, jeg mener mer sånn, den spilleren som har mest innflytelse på om laget sitt vinner eller ikke i verden, på en måte er den beste, den spilleren som gir laget ditt mest sjanse for å vinne uansett. Og det er veldig vanskelig å si at det er en keeper ever. Det er vanskelig å si at det er en keeper, da skal du være veldig, veldig, veldig god. Men det er veldig, også veldig vanskelig å lage en topp 50-liste da, all time, uten å ha han og Neuer med. Ja da, jeg er helt enig, hvis jeg skulle lage denne listen, denne fantasilisten, så hadde jeg sikkert Buffon og Neuer og Casillas og kanskje vært rundt 40, 50, 60 at least da, liksom. Men
det blir så utrolig vanskelig å sammenligne. Ja. Da har jeg en nyhet. Dette kom fra Legends fra TikTok. Hvis Juventus sparker Allegri neste sesong og signerer noen midtbanespillere, kan du konkurrere om Champions League-troféet. Ja, hvis om og men. Jeg hørte også at du si det en gang til. Hvis Juventus sparker Allegri neste sesong og signerer noen midtbanespillere, kan de konkurrere om Champions League-troféet. Kasper, du hørte ikke, eller du hørte ikke etter? Jeg hørte ikke etter. Ja, ok, fint. Jeg vil lette til min neste hot take. Det var bra du innrømmet. Det blir jo veldig sånn om og men og hvis det her og bla bla bla, men sure, det kan stemme det. De har mange talentfulle unge spillere, og de kan det. Det er for langt ut da. Det er for mange hull i den troppen der, synes jeg. Og selv... Nei, jeg kan ikke se for meg det. Jeg synes ikke de er gode nok nå. De er så mange som et lag som... Og de er en brikk... Og de er en spilletype her nå. Det er ikke... De er lenger unna. Men det er fordi de sa... Hvis Allegri drar, så har de potensial der. Og jeg ser det. Jeg ser det. Husk, de har utrolig mange talentfulle spillere. Dette er kanskje golden era av Juventus. De har jo mange spillere på utlandet. De har Mathias Sule, de har Enzo Barranquilla, de har Dean Huijsen, de har mange utrolig spillere allerede i troppen deres, som Samuel Ling Jr. og sånt. Hvis de får inn en annen trener som får ut det beste av alle spillerne sine, så er det potensialet her for at de kan konkurrere for Champions League-trofé. Ja, men det er det for andre klubber da. Hvis andre klubber har sett den perfekte treneren. Det skal veldig mye til og en helt psyko ansettelse av en trener til at jeg mener at de hopper foran Real, Barcelona, Arsenal, Liverpool, City, Bayern, Inter, Milan for en slags skyld, over på lista over hvem jeg tror vinner Champions League. Altså sånn, ja, de kan komme til kvarten, da er man på topp 8 da. Jeg vet ikke helt, jeg ser meg ikke for meg at de vinner Champions League. Nei, ikke ærlig, jeg skal være ærlig. Men det var interessant. Jeg har en fra Gabriel, eller Real Gab 6, som appen hans er på Twitter. Og denne tror jeg er enig. Det finnes ingen verdensklasse venstrebekker akkurat nå. Hvilken venstrebekk er Davis, verdensklasse? Davis, Nuno Mendes. Men dette er spillere som har vært langtidsskadet. Jeg tenker i hodet med sånne spillere. Ja. Hvis vi skal se bort fra skader, så hadde jeg tatt Alphonso Davies, Luke Shaw. Shaw. Hvis Luke Shaw er verdensklasse, så orker jeg ikke å se på fotball lenger. Hvis vi er på et sted hvor Luke Shaw er verdensklasse spiller, har du sett han spille for United? Da kan jeg ikke se fotball. Har du sett han spille for United? Årets lag i EM og VM back-to-back, og du var sånn at han er verdensklasse, er den sykeste jeg har hørt i mitt liv. Jeg synes ikke det heller. Og jeg er United-fan her. Jeg synes ikke han kan klassifisere som verdensklasse. Han er en veldig, veldig god spiller. Men jeg synes ikke han kan klassifisere som verdensklasse. Jeg bare synes din reaksjon var ekkel. Nei, ja, det er det. Han er bedre enn det gir han kredd for. Hva betyr det? At jeg sier at han ikke er verdensklasse, det betyr ikke at han ikke er god. Ja, men du reagerte sånn. Hvis han er verdensklasse, så kan jeg ikke se på fotball lenger. Ja. Det er jo en sterk reaksjon for en fyr som James har Milner, jobben sin i fotball. Jeg slutter i jobben min. Jeg gir opp drømmer og jobb. Hvis han rangerer som 2-3 plasser høyere enn hva han er. Nei, ja, vet du hva? Jeg tror jeg er enig i den i veldig stor grad. Men hvis vi skal se Cancelo, verdensklasse, men selv der også, han har jo sin hull. Theo Hernandez da, er ikke han... Theo er nærmest. Ja. Veldig godt poeng. Så han er den eneste som er kanskje ja, men jeg synes det er et godt poeng. Grimaldo, den sangen her. Ja, men... Hvis vi skal se på venstre wingbacker også, eller sånn wingbacker, så er jeg med på den. Ake... på en måte venstrebekk er jo på en måte ikke det heller, jeg vil ikke si det. Nei, han er ikke verdens, uansett hvilken posisjon han spiller, er ikke han verdensklasse. Han er konsistent, det skal han. Ja. Nei, men det er et lite mangel. Det er definitivt markedet. Det er noen som er en annen gründer som bør starte noen venstrebekk. Definitivt høyere kvalitet på høyrebekken akkurat nå enn på venstrebekken, det er det ingen tvil om. Ok, jeg har en annen, og dette er en basic en. Det er mer et argument. Det var noen som begynte å krangle i TikTok-kommentarfeltet vårt. Og jeg synes et argument noen kom med kan diskuteres. Fordi Mbappe skrev Klopp bedre manager enn Guardiola. Som er, det er ikke et bra norsk her, men det går fint. Så skriver Håvard aldri, sier Mbappe Oil Club. Og så skriver Mbappe Guardiola hadde penger.
Klopp bygde et superlag av ingenting. Se, det argumentet at Klopp, nei, Guardiola har brukt masse penger, ja, det er valid, eller, det er valid selvfølgelig, men du kan, selv om du får masse penger, betyr ikke at du nødvendigvis klarer å lage et superlag. Nei, du må være kapabel nok til å bruke de pengene. Ja, ikke sant? Se på United, de har bare spittet i masse penger. Se hvor det har endt opp. Guardiola har... Se på Chelsea, se på Barcelona, ja, eller okay? Ja, ikke sant? Altså, ja. Ja. Og selv om Guardiola har brukt masse penger, så har han også hentet sånne billige spillere for billigere pris. Men folk tenker bare at han henter masse spillere for 60-70-100 millioner, og så klarer han ikke det uten å få masse penger. Men man må bruke penger, eller bruke spillerne man får med disse pengene riktig, eller så er det ikke verdt en dritt. Mm. Helt enig. Og så er det forskjell på sånn... Det er jo hente smart, da. Det hentet mye spillere til riktig pris, hvor man sånn, ja, de har kjøpt en veldig, veldig god spiller, men de har ikke brukt kanskje like mye som en eller andre ville kaste på dem. Sånn, ja, De Bruyne var allerede på en måte ansett som et kjempetalent når jeg hentet dem, men ikke så god som han har endt opp som, og det var ikke, i ettertid ser det ikke ut som en så, at det var så mye penger de brukte for han heller. Tidens cup, når man ser tilbake, at de fikk han for sånn 50 millioner pund eller veien var. Ja. Nei, så hvilken liksom, dårlig signeringer er det Guardiola hatt? Han, hva heter vi kan ta tidlig City-æren hans, så hadde han Nolito og Claudio Bravio. Ja, men det var startfasen. Men nå ser du at nå som han har satt alt sammen. Klopp har brukt mye mindre, for de har mindre penger å bruke, har hatt i hvert fall Liverpool. Men selv han også har splashet ut penger. Kjøpte verdens dyreste keeper i sin tid, kjøpte verdens dyreste stopper i sin tid, brukte 100 mil på Nunes, euro da. Og så det er veldig, Salah er ikke billig, det er mange, de har kjøpt mye spillere de også, men igjen da, pengene de brukte på Mohamed Salah ser ikke like mye ut, fordi han har vært overprestert så veldig prislappen ettertid. Men ja, gode signeringer er alltid verdt det, og det har City gjort mye av. Men det er ikke noe sånn at Klopp bare har brukt akademia og ikke lent seg på noen investering, og City har bare kjøpt den beste spilleren i hver posisjon. Det synes jeg er en feil oppfatning av hva som har skjedd de siste 6 årene. Ja, og det er dyrt om du vil ha spillerne dine. Hvis du vet at dette er spillerne jeg vil ha, og noen vet at du har masse penger, så er det det som ender opp med å si at du må betale premiumpris. Min neste kommer også fra TikTok-kommentarfeltet. David Andres: Mudrik er allerede en bedre fotballspiller enn Martinelli, og Mudrik har også en mye høyere potensial. Nei. Jeg liker Mudrik bedre. Jeg synes han er liksom en kulere spiller. For Martinelli er liksom bare sånn, eller ikke bare da, selvsagt, men Martinelli er så mye mer basert på å ha lyst til å spille fotball, mens Mudrik er skikkelig god å spille fotball. Liksom. Hva faen skal det bety? Det verste jeg har hørt. Men Martinelli er liksom, han jobber hardt og løper mye, og på en måte det er liksom hovedelementene ved han, mens Mudrik er skikkelig god, eller i hvert fall han kan være skikkelig god med ballen i beina. Takk. Og kan flyte rundt og sånn, men selvsagt er Martinelli bedre akkurat nå. Det går ikke an å sammenligne. Takk. Det er veldig mye mer som skal stemme for Mudrik for å gå opp til nivået sitt enn det er. Jeg kan være enig at taket til Mudrik er høyere enn Martinelli. Jeg er enig. Men det er ekstremt mange ting han må forbedre for å nå det taket. Alt. Og derfor tror jeg det er mye mer sannsynlig at Martinelli når sitt tak og er mye bedre fotballspiller med bedre karriere enn Mudrik. 100%, 100%. Men jeg synes taket er lavere. Det er bare at Mudrik er fortsatt i kjelleren, og Martinelli er i tredje etasje, liksom. Så. Ja. Ja, Kasper, kjenner du noen som heter Petter Tenfjord? Det er mulig at jeg gjør, men det ringte ikke en bjelle med en gang du sa det. Nei, det er i hvert fall noen som har sendt inn en video av deg og skrevet at man kan vente med å gå gjennom fotmob til man er ferdig på konsert, selv om man er på en podcast. Og så en video av deg som står og ser ned på. Den var bra. Den var bra. Nei, jeg kjenner han ikke, men han har sendt den til meg et par ganger og tagget meg i det før. Jeg retweeter den. Og så slettet han på Twitter, for han fikk ikke nok likes. Jeg retweeter den. Den er klasse. Men en ordentlig hot take her fra Mikkel i TikTok-kommentarfeltet. Luis Suarez holder Inter Miami oppe, og jeg er helt enig. Jeg tror det er Luis Suarez som gjør at Inter Miami ikke rykker ned. Jeg er helt enig. En mann som sliter med å løpe og henger en fysisk, selvfølgelig er det han som holder den oppe. Vet du hva? Jeg garanterer at Inter Miami ikke kommer til å rykke ned, så lenge det er Luis Suarez, som jeg sier. Jeg er helt enig. De kommer, jeg er så sikker på at på sånn
at legge sin eller USA-messig legge igjen i Inter Milan. De kommer aldri til å rykne. Ja, jeg er enig. De liksom bygger opp den klubben der. Så gode er de to, er Messi. De kommer aldri til å rykne. Men Luis Suárez har veldig mange målpoeng så langt da. Han har, jeg husker ikke akkurat hva det er, men 12-7 matcher eller noe sånt. Han har vært veldig imponerende. Det har han. Men det er, jeg har sett faktisk en del litt mer MLS enn sånn her når det begynte. Det er ikke så bra. Nei, det er ikke det. Det er lavt nivå, altså. Jeg synes at det lille jeg har sett av MLS og det lille jeg har sett av Saudi League, at det er litt samme greia. Det er bare, jeg synes det er kulere å dra til USA. Ja, det er bedre enn Saudi, det synes jeg, altså med det lille jeg har sett. Men jeg har sagt det før, at MLS og Elitserien, så er Elitserien bedre, bare at en gjennomsnittlig Elitseriespiller er bedre enn en gjennomsnittlig MLS-spiller, bare at MLS har stjernene, liksom. Det er mye mer vilje for å spille i Elitserien, men sånn, det er flere spillere i MLS som får til ting kanskje ikke spiller Elitserien får til. Ja da, Messi hadde vært den beste spilleren i Elitserien hvis han kom til Elitserien. Men du ser jo liksom, hva heter det? Hva heter han der, Finn? Er det Ryan Taylor eller hva faen heter, som bomba på straffe for Jerv som gjør at du rykket ned? Robert, er det det? Ja, som bomba på straffe for Jerv som gjør at du rykket ned, liksom. At han spiller på Inter Miami sier jo litt da, om sammenligningen. Ja, men det er jo sånn som spillere kan jo bli bedre. Det kan det jo. Ja da, men det er fortsatt et bilde på at det er, MLS er ikke noe bedre enn Elitserien i hvert fall. Nei, ja. Kasper, har du? Jeg har en, og det jeg trodde ikke var min tur. Nå begynte jeg å søke opp om jeg kjente han, men det går jeg jo ikke. Så han bare snikfilmer deg, så det er jo litt rart da, Petter. Det er Loki litt creepy. Hvordan så ikke du på konserten? Skal du etter meg for at jeg snakker med moren din i stedet for? Det er ikke min feil, jeg. Oi! Mr. Tenfjord, har du noen... Ben White er bedre enn Varane, er noe som kom fra. Jeg er grei tasseladd. Det er ikke samme posisjon engang. Nei, det er en veldig rar sammenligning. Og high key, som om begge to var midtstoppere, så hadde jeg valgt Ben White. Du hadde det? Ja, jeg ville heller hatt Ben White i laget mitt enn Varane, hvis jeg må sammenligne, men det er veldig rart sammenligning. Ja, akkurat nå skulle jeg heller ha kalt det laget, men det er litt på alder og sånne ting også, da. Men jeg synes ikke det. Men det er kanskje godt for at jeg ikke synes det. Ja, og før du tar en mix, så tenker jeg at vi går over og ser litt på, ikke hvilke kamper du bør se på denne helgen, men kanskje noen ting du bør følge med på, hvertfall. Her er det noen kamper du bør se på denne helgen. Det er jo ikke noen særlig kamper å prate om denne helgen, egentlig. Det er en litt sånn kjedelig landslagspause, så vi velger å vri litt på dette kamper du bør følge med på denne helgen, eller prate litt sånn som en Rubik's kube. Ja, som en Rubik's kube, som er utrolig lite kult forresten. Den minst kule tingen i hele verden er Rubik's kube. Unnskyld meg. Ikke sant? Det er det. Det er dritukult. Jeg kjøpte akkurat lystra mi to Rubik's kuber, og så sier du det. Hvis man er, det er bare fordi du klarer å gjøre sånn her. Det er bare derfor du synes det er teit. Vi beklager, audiolyttere. Vi endrer litt på konseptet denne gangen og ser på liksom spillere og ting man kanskje bør følge litt med på. Og en ting jeg synes at man bør følge med på, det er Spania, fordi de har en veldig interessant ung spiller med i troppen sin, i Cubarsí, Barcelona-stopperen. 17 år er han, og det er utrolig spennende å se at han er med i den troppen her. Kommer han til å spille? Det spørs litt, men det er veldig interessant hvor unge spillere som er med i den troppen her. Det tar en skikkelig rebuild for det landslaget her. Og det er jo sånn som på en måte, du blir kanskje favoritter til å vinne ting når du har masse alt bare unge spillere, men favorittene til å vinne EM 2032 er Spania. Og jeg tenker kanskje at en litt grunn til det her er at han som er landslagstrener der nå på landslaget har jo vært liksom gjennom hele systemet med U-landslagene, så kanskje han på en måte ser den verdien der. Kasper, hva er det du tenker at man bør følge med på? Du, de to, skal jeg ta en eller begge to jeg har tenkt? Gjør hva du vil. Jeg starter med noe som er obvious, og det er jo Englands nye juvel. De har tatt inn den siste liten, og det er Kobbie Mainoo. Vi snakket jo om at vi var litt sånn uenige om han burde være med der eller ikke. Jeg synes han burde være der, og nå er han der, og da er det jo selvfølgelig et enormt press når man på en måte blir tatt ut som 18-åringer med så spilt så få kamper. Så er det store forventninger om hva man kan prestere, og det er jeg veldig spent på å se hva han klarer til. Dette England-laget her
er i hvert fall topp to favoritter til EM, så deres kamper er spesielle, er interessante. Så hopper jeg videre til faktisk neste ting jeg synes er spennende, for det er Tyskland. De har ikke spilt kvalifisering, bare masse treningskamper som har gått veldig bob-bob. Dette er, de har jo fått Nagelsmann som også går bob-bob. Nå har de tatt ut mye nye spillere, både han Pavlovic fra Bayern München og Toni Kroos er tilbake. Dennis Undav. Tenk at Dennis Undav er i den tyske landslagstroppen. Det er helt sykt. Og, sånn, dette er, sammenlign denne Tyskland-troppen med den for 10 år siden, er veldig mye svakere. Ikke sant? Mm. Veldig, veldig mye svakere. Men de er på hjemmebane. De har en veldig ung, lovende trener. Det er en god mix av rutinene og unge spillere der. Så hvis de klarer å få inn noe bra spill, så kanskje, men de, ja. Det er vanskelig for dem å vite hva man får av Tyskland. Derfor synes jeg det er spennende å se på de neste kampene. Ja, det er et veldig godt poeng, Mix. Hva ser du frem til? Jeg ser frem til en spiller som dessverre spiller i portugisiske ligaen som ikke får nok anerkjennelse, og det er Viktor Gyökeres, som har hatt, jeg tror han er på 50 målpoeng for sesongen, glimrende spiss. Nå kommer han til å være på TV-skjermen der hvor de fleste ser på også, så nå er det muligheter for at flere folk blir kjent med den spilleren her. Og så min andre spiller, jeg vet han har en horribel sesong, men han er fortsatt ung. Jeg har fortsatt tro på han, selv om han har en enorm down-season, og det er Evan Ferguson. Han har fortsatt de samme fundamentene som gjør han utrolig god. Selv om han har en down-song, så kommer det her til å snu seg om ikke så lenge. Og dette er en perfekt mulighet for han. Ja, man må ikke heller bare underskrive på en down-sesong når man er 19 år, eller han er vel fortsatt ikke sant? Fordi, altså, Martin Ødegaard, hvor mange som snakket om han ikke var talent lenger, og nå er han en av verdens beste fotballspillere. Ja, jeg vil bare nevne en ting. En kamp som er helt sinnssykt at denne kampen skjer, og det er i VM-kvalifisering CONCACAF first round finale. Dette er jomfru-derby. De amerikanske jomfruøyene mot de britiske jomfruøyene. Det er helt sykt at dette er en kamp som skal skje, så jeg vil bare nevne det. Men den andre tingen jeg vil... Tror du alle på de øyene der er jomfru? Nei. Tror du alle som ser på den kampen, som ikke er fra landet, er jomfruer også? Jeg tror også det. Det er ganske god sjanse for det at man er sånn, i hvert fall at man er innestengt. Det er det god sjanse, ja. Ikke har noe annet å gjøre klokka 10 på en fredag kveld. Men det jeg gleder meg veldig til å følge med på denne pausen, det er jo selvsagt med tanke på Norge. Det er ikke de mest spennende kampene, selv om TV2 gjorde en ganske bra jobb med å prøve å hype det opp og si at det er viktig med FIFA-rankingen med tanke på VM-kvalifisering-trekningen. Men det mest spennende å følge med på her er midtstopperplassen. Hvem skal spille ved siden av Leo Østegård? Hvis nok har Kristoffer Ayer spilt der på trening, jeg har veldig, veldig lyst til å se Jesper Dalan, så det er det jeg gleder meg mest til, rett og slett, denne helgen er å følge med, eller denne landslagsrunden er å følge med på hvem som spiller der. Og det var ikke kampene du bør se på denne helgen, det var jo en liten endring, men det er ting man bør følge med på, hvertfall. Og hvor kan man følge med på alle kampene og spillerne og sånn, ja. Når kamper kan spilles og sånn, hvor kan man få med seg det? Veldig godt spørsmål, Kasper. Dette kan man få med seg ved å følge linken i beskrivelsen til denne episoden og laste ned fotball, så får man oversikt over absolutt alt man kunne trenge innen fotball, og tusen takk til Fotmob for å sponse dette segmentet. Mix, har du en hot take til oss, eller? Jeg har en, og denne her, faktisk, det passet utrolig bra, fordi jeg har diskutert dette litt på X, follow me on X. Høylund er en bedre nier enn Yunis, og dette kom fra Lukas på TikTok-kommentarfeltet. Er du enig, sa du? Nei, jeg har diskutert noe lignende en god stund på X. Nei, jeg synes Nunes er bedre. Takk. Men 100%. Jeg er 3 år eldre da, som er også den som kommer til å ende opp som mest spissen, vet jeg ikke. Men akkurat per nå så er Nunes bedre. Ja, 100%. Okay. Men jeg synes... Hva er argumenten din da, Mix, hvis du har... Hvorfor Nunes er bedre enn Høylund? Ja, hvis du har diskutert det så mye, så ja. Åja, Nunes er bedre med ballen i beina. Han er en bedre link-up-spiller. Han kommer med regelmessige sjanser, men albeit, han spiller for et bedre lag enn det Høylund gjør. Han er bedre ut på kanten, han kan drible. Han jobber hardere av ballen. Jeg er uenig at han er bedre i link-up, og jeg synes de jobber veldig, veldig... Altså, det er to av de beste spissene i Premier League av ballen, synes jeg begge to, så det er, synes jeg er jevnt. Men i bildet synes jeg Høylund bedre, men jeg er helt enig med alt det andre. Han kan spille flere posisjoner, han er bedre med ballen i beina.
Han har bedre overblikk og lesing av spillet. Jeg synes at Høylund er sånn en mer giftig avslutter. Jeg synes Alfred Nunes ofte prøver på det samme. Det kan det være. Det skal ikke så mye til å være en bedre avslutter da. Jeg synes at jeg skjønner at jeg synes det er en kul sånn referanse. Spennende på en måte neste sesong eller sesongen etter der igjen. Om vi mener noe annet. Men akkurat nå så mener jeg bare at ja. Altså, du bør være bedre da når du er 3 år eldre enn han. Men og det er han. Ja. Men jeg er stor fan av Høylund, det må jeg også si. Selv om Altså, folkens, kommenter hvem synes dere er kjekkest av Rasmus Høylund og Darwin Núñez. Kasper synes nemlig Høylund er kjekkere på et eller annet vis. Det er helt, ja. Det er helt sykt. Det er litt rasistisk. Jeg synes sveisen og barten til Núñez når han har håret opp er så støkt. Jeg synes han har håret ned, så synes jeg han er kjekk. Men også synes jeg Høylund på det bildet han har på Premier League var sånn midtskille, er dritstøkt. Og når han klippet det kortere, synes jeg han. Da, når de spiller fotball på banen, synes jeg Høylund er bedre. Av banen så er jeg enig at Núñez kan style seg bedre. Det var viktig at vi fikk inn den diskusjonen. Kan jeg ta en til? Vi har vært på det ellers. Ja, sånn, den her kan bare henge. Dette kom fra Cernos på TikTok. Hull i sokkene er idiotisk og meningsløst. Jeg vet hva han mener, men vi bare lar den henge. Ok. Jeg har en fra friend of the show, Martin Norwegian Spursy. Elitserien kommer til å være i topp 9 liga innen 10 år. Og det føles jo litt som det har vært en veldig stor forbedring fra sånn nesten på 20-tallet på koeffisientrankingen til nå 14 eller 15. Liksom. Det er ikke mange år på den utviklingen der. På grunn av at vi har liksom stjernespillere i Martin og Erling, så påvirker det også serien vår her hjemme på en positiv måte, og det gjør at flere i 12-13 års alderen har lyst til å fortsette å spille fotball og sånn. Jeg tror veldig mye av det som skjer i norsk fotball nå gjør at det fort kan være blant de 10 største eller beste ligaen, eller whatever du vil kalle det, på 20-30-tallet eller sånn. Jeg synes at Norge har blitt bedre og bedre, og det har fortsatt mer å gå på, på å bli liksom en sånn farmer-liga, ikke sant? Jo flere og flere spillere som er sånn, det er lurt å gå dit, for jeg ser at da at de spillerne blir ofte hentet til andre klubber. Altså, de går ikke til Eliteserien for å spille Eliteserien, men de går de bare for da kan de gå videre, gjør at jo flere og flere av de som kommer til Norge, jo flere og flere ser på norsk liga av speider og sånne ting, jo mer flere henter der. Og så kommer flere og flere, og plutselig blir standarden høyere, og det er vanskelig å komme seg ut, og det er jo det samme som folk drar til Belgia og enda over det Nederland for å spille opp fordi de ser at speidere er der. Og det har mange spillere fra Afrika kommet til Norge og spilt, for det har vært et bra marked for det, og Norge har vært gode på å plukke spillere derfra. Og så fortsatt med det, så kommer man bare til å gå opp og standarden til å bli høyere. 100%, og det er en veldig positiv utvikling. Forhåpentligvis så går man ikke den samme fella som man gikk i for nesten 15 år siden eller sånn, når FFK blant annet begynte å liksom bruke mange, mange, mange flere millioner enn de egentlig hadde. For det er liksom litt den risken man går da, når det er en positiv utvikling, så kan man få litt overtenning. Så forhåpentligvis er folk smartere økonomisk enn det har vært tidligere. Jeg har en som jeg synes var interessant, som er fra hvilken PR-spørsmålstegn på TikTok. Han skrev, hvis Bayern München ikke vinner noen troféer i denne sesongen, har Harry Kane vært en flopp-signering, selv om han har mange mål? Nei, jeg har aldri i mitt liv kalt noen en flopp etter en sesong. Så det går ikke for meg. Det går det å være ikke en flopp etter en sesong, men hvis det er BB, det kanskje, men de aller, aller fleste jo, er ikke. Jo, men jeg mener jo med en prislapp som er så høy. Altså, første sesongen, etter ett år, for det var jo han kom i midtsesongen, Coutinho har vært på Barcelona, så var det sånn, dette er en flopp, dette har ikke gått veien i det hele tatt, samme Hazard. Du kan si det ser dårlig ut foreløpig, men du kan ikke kalle, jeg vil ikke kalle noen en flopp før de liksom er ferdig på en måte, før du liksom er 100% sikker på at dette ikke blir en suksess. Flopp blir kastet rundt alt for mye. Jeg skjønner hva du mener, men du har gjort det allerede når du sier sånn, jeg har aldri. Nei, kanskje når jeg var 16 år da, men jeg var 16 år, var jeg dum. I prompten. Altså, kanskje jeg gjorde det da jeg var 10-årig, men jeg gjør det ikke nå når jeg er voksen. Nei, har du ikke gjort det i chatteball sin karriere? Kalt en spiller en flopp etter mindre enn en sesong? Ja. Nei.
dere i kommentarfeltet, hvis dere har hørt det eller sett det, find the clips. Find the clips. We need them. Gjerne gå og gjøre det. Aldri gjort. Aldri gjort hele. Men jeg synes at Harry Kane har vært Bayern Münchens beste spiller denne sesongen her. Og hvis du kjøper en spiller og han blir din sesongs beste spiller, så er det vanskelig å si at det er en flopp. Det mener at det er alt for enkelt. Jeg har sagt det før på podden her, så gjentar jeg meg selv. Men det er alt for enkelt å se vant trofé, fikk ny spiller, vant ikke trofé, spiller feil. Det er ikke sånn... Hvis det er det du tar ut fra å sette på emissionssongen her, så vet jeg ikke hva jeg skal si til det. Nei, jeg er enig. Min neste kommer fra... på TikTok. Moren min heter det. Ja, det står jo... Ja. Skalla mye. Veldig enkelt og simpelt. Diving er bra. Det er ikke bra, men det er jo tatt at det er en bra hot take. Mm-hmm. Jeg har respekt for de som gjør det, for de gjør alt for å vinne. Det er sånn skal det være, men det er ikke en bra ting. Det er en uetisk ting. Jeg synes at det skal være ulovlig å filme, og ulovlig å, sånn, å sparke på straffemerket og drive med sånne utsportsting. Men andre utsportsting vanner ekstra mye på en side av banen. Ja, men på en sånn, hvis man blir tatt for det, så kan jeg bare si unnskyld, nå måtte jeg avbryte. Den vannet på en side av banen er ikke en ting klubbet gjør. Det er faktisk på folk som banemennene som styrer og samme det. Men jeg synes på en sånn, hvis du filmer og kommer unna med det, ok, fair play, da kommer du unna med det. Ikke sant? Eller noen sånn spillere som har sparket opp straffemerket, og så har de sett på videoet på personen, jeg burde var gått inn og gitt han straff. Sånn, dommeren så det ikke. Alt som du kan komme unna med er fair, men når du gjør det, bør du vite at det er en risiko for at du blir gjør noe, at du får straff. Helt enig. Er det min tur? Ja. Det er din tur, Adrian. Jeg kan gå igjen. Jeg har en fra Laksfisker, eller Laksfisker YouTube, som er Twitter-handlen hans. Rafa Leao er bedre enn Vinicius Junior. Hoho! Jeg har lyst til å si ja, fordi jeg elsker Leao, men han er jo ikke det. Nei. Den er hot, og jeg kan skjønne hva man tenker og sånn. Jeg er like mye bedre å se på Leao spille, men Vinicius sin impact og liksom hva han får til er mye større. Men det kan godt hende Leao hadde sett like bra ut hvis han også spilte for Real Madrid, eller hvis det bytta klubb på en måte. Who knows? Synes vi Leao er en bedre spiller enn Rodrigo? Ja. Ja. Rodrigo presterer veldig bra ute på venstrekanten. Nesten på samme nivå som Vinicius. That's all I'm saying. Ja. Jeg synes at Vinny Junior nå siste... etter Benzema dro, har blitt så mye bedre på å få de målpoengene han ikke fikk. Han har alltid vært den gode dribleren, som er et forbannet problem å møte. Mens jeg synes nå bare han har faktisk blitt mer som skåremål, og han skårer alt fra tap-ins til dribleride og innemål og langskudd. Han er så komplett. Han har blitt så på en komplett ving. Ja, det er faktisk litt sykt. Første sesongen hans, han kunne ikke skyte på shit. Nei, han kunne ikke i det hele tatt. Ja. Og jeg synes fortsatt av og til når jeg ser på Leao, synes han mangler litt den siste biten. Mm. Han er en utrolig underholdende, og han er kanskje til tider verre å møte enn Vinny Junior. Jeg kan se den. Men, hvorfor det, Kasper? Hva synes du om Leao? Jeg synes Rafa Leao er et enmannsangrepp. Ah, ok. Interessant perspektiv. Han... Altså, det er jo memes ofte, da, når du ser på Twitter og noen sånn. Han får kanskje sånn... Leao, den spilleren her har flere målpoeng enn Leao, og Leao blir bla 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 bla, men, som er et teit argument. Men det er likevel hvorfor Vinny Junior er bedre. Ja. Ok, dette var flere som hadde noe lignende, men jeg skal ta denne siden han er friend of the show, og det er: hva gjør man uten Buzz Studio? Skriver Fabrizio Romano og Ornstein har ødelagt overgangsvinduet helt. Husker før da announcement-videoen kom som et faktisk sjokk. Det var syke tider. Ja, men har ikke Fabrizio holdt på sånn 10 år?
Ja, kjempelenge. Det er bare tatt ikke, på, eller, ikke på det store år, nivået han... her, da. Han er jo bare litt eldre enn oss, han kan ikke holde på. Han har ikke vært verdensstjerne i 10 år, liksom. Han sa i skrivingen at det første overgangen han rapporterte på var heroin til Juventus, ja. Eller noe. Så la oss, han har holdt på en stund, men han har ikke liksom vært så big deal og liksom verdensomspennende som han er nå i mer enn 5-6 år, liksom. Nei, det var, men, det var vel i 2020 han virkelig blow up, på en måte, hvor det begynte å bli en svært. Ja, når ingen kunne gå ut. Men høy nøkkel, jeg er enig. Fordi jeg husker når den Paul Pogba-videoen kom ut når han skulle tilbake til United. Den var fire. I hvert fall Storms i bakgrunnen også. Men, for jobben vår, så er det på en måte fint at de gjør det, og vi har ting å prate om. Liksom. Så sånn sett er den positiv for oss. Men jeg er enig at det var veldig kult før, når det kom sånn plutselig out of nowhere, på en måte. Ja. Å si det på at det er ødelagt er liksom feil. Jeg synes når sånn Ballon d'Or synes jeg det har ødelagt det at det man pleide å sitte og se på, og så satt man der, og så er det, hvem vinner? Og vinneren er, altså det var Oscar-utdelingen på en måte, du visste ikke, men nå bare er det bare en seremoni. Du har fått, og du vet det her, et halvt år på forkant. Faren til Messi har fått melding av Messi i dag at han vant, og sånn. Det her vil vi ikke vite. Ikke sant? Ingen hadde sett på Amanda-prisen hvis man visste hvem som vant best film fra før. Ikke at noen ser på Amanda-prisen. Er det noen som ser på Amanda-prisen? Nei, det var bare, jeg ville ta et norsk eksempel i stedet for bare Mix? Sånn. Vet du hva Amanda-prisen er? Ja. Who? Ja, tenkte men det var mer bedre. Og så synes jeg sånn, altså, Romano kan for meg bli veldig ofte for mye, at det er bare sånn den samme saken, samme oppdatering hele tiden. Far med penger da, mens, på X. Åren sin mer er bare sånn rett på sak, dette er det som skjer, dette er en samtale, det er en overgang. Men det var også kult når, jeg vet ikke det, jeg savner av og til at man at man bare sånn, nå er Snjerts, han har klubbet i hånda, eller sånn på Deadline Day, at folk står utenfor lokalet bare sånn, ser inn vinduet bare sånn, han er blond, jeg vet ikke om det er Rams eller ikke sant? Men at ødelagt er feil, det er fortsatt gøy med overgangshinder. Ja, men det er jo ganske tydelig bilde på da, den siste liksom sånn sjokknyheten vi fikk uten å vite det på forhånd i fotball, var at Jürgen Klopp skulle gi seg Liverpool på en måte, og den impacten det hadde å bare få det der servert på fanget som en overraskelse direkte fra kilden selv, det er en helt annen opplevelse enn å få det på forhånd, men jeg er enig. Men jeg har fått veldig mange sjokkopplevelser fra Romano også, han også var veldig lett spørsmål, hæ? Og på en sånn hvor det ikke har vært for klubben da, kunne vært bedre, men jeg tror det eneste når folk sier sånn det har ødelagt det, er den der du får fortsatt samme sånn, wow, men så må du sitte og vente på at klubben sier det, og det tar plutselig et par dager til. Ja, eller to mange uker, liksom. Det er det som ja, er kjent. Ja, det tar flere uker, og sånn, og da, at, jeg synes at den annonsmøten fra klubben er ikke like fet lenger, fordi vi vet det. Men den annonsmøten fra en av de journalistene er fortsatt veldig kul. Ja da. Men det er ikke 1 000 000% garantert at det skjer når Fabrizio sier det, på en måte. Det som er mest kritikkverdig med Fabrizio Romano er jo de greiene som har kommet ut det siste fra norske klubber, er at han liksom sier at hvis dere betaler meg 5000 euro, så kan jeg sende ut en tweet om spilleren deres. Det er jo liksom, det er ikke kult. Ja. Det der har jeg ikke fått med engang. Jo, nei, kanskje ikke det har klubben annonsert det, men både Vålerenga og Rosenborg har liksom vært... Ja, at det har kommet ut da, at han har liksom sendt forespørsel til dem. Hei, jeg at, kan si disse klubbene, jeg ser ut hvis det er en ny bane, han har så mange målpoeng. Ja. Altså, bare søk opp Fabrizio Romano og Jonathan David, og så vet du... Det er det, jeg skulle akkurat å si det. Ja, ja. Ikke agenten rart. Til Jonathan David er 100% opp i lomma der. Det er det ingen... Ja. Eller sånn, agenter som er sånn... Og den lomma er... Det er en hull i den lomma, for å si det sånn. David G. er fortsatt free agent. Han er her, bildet han som trener, liksom, ligger Fabrizio Romano ute. Ja, eller han der Faye, han juniorspilleren på Barcelona, som han har tweetet om 300 ganger. Liksom. Ja. På en måned. Who cares? Ja. Ok, Mix, har du en annen, eller? Jeg har en annen. Dette kommer fra, ikke noe brukernavn. Haiki Vicario i Tottenham har vært bedre enn Lloris i alle de årene han hadde i Tottenham. Det blir recency bias. Lloris var kjempegod de første par årene i Tottenham. Yes. Ja.
Siste fire årene av Tottenham-karrieren hans, kanskje tre, da var han ass. Ja, men før det så var det var en grunn til at han var der i ni år eller hva det nå var på en måte, fordi han var veldig god først. De hadde jo ikke hatt han der i ni år og hatt han som kaptein i klubben og sånn, hvis han var ass i alle ni årene. Så det går ikke an å si. Og så kan man jo da liksom også hive på at Vicario har vært litt svak nå de siste par månedene på en måte, eller man har sett en tydelig forskjell på første og andre halvdel av starten av sesongen fra han på en måte. Så hvis du da sier at han har hatt... Fint festmål av keeper i topp 6. Ja, men hvis du sier at... Ikke at jeg synes han er dårlig, men bare sånn for å argumentere det her da. Ja. La oss si at 30% av sesongen til Vicario så langt har ikke vært verdensklasse, så er det akkurat det samme som Loris. Basically at han også hadde 30% av Tottenham-karrieren sin. Var ikke fantastisk. Det var så rytme på den Loris-karrieren mot slutten de siste par årene, for han var sånn dritgod. Han her er ganske god, en god keeper. Jævlig dritt. Det var ganske dårlig kamp. Og nå har to dårlige kamper. Dette er den største tabben jeg har sett i mitt liv. Mm. Han må jo ut. Wow, kjempekamp. Loris er ikke dritbra. Han gikk, det var jo definisjonen av det her, samtidig som han var landslagskeeper for det franske landslaget og vant VM og sånne ting. Og det var enda vanskelig både å selge han, som han kaptein i Tottenham. Så det var så mange ting der, men han hadde fortsatt veldig gode kamper. Men jeg er uenig i at... Husk at det er en audiopodcast, Kasper, så vil du forklare hva det her er. Opp og ned, hva jeg gjorde med hånden. Ja. Og så må vi huske at når han var i sin prime, så var det noe helt, så hadde de helt andre kriterier for hva det måtte være som en keeper i forhold til nå. Ja, han og De Gea var kanskje de to mest høyprofilerte eksemplene på keepere som ble spist opp av det kulturskiftet, liksom. Mm. Jeg har to stykker her som henger litt sammen, og disse er nok fra Liverpool-fans, begge to. Den ene er fra Gunnar 8748537 på Twitter. Endo er den beste signeringen i 23-24-sesongen. Og så er det også en som sier at McAllister er den beste signeringen fra Okakio Gaming. Jeg kan skjønne begge to perspektivene. Veldig god value for money-signeringer begge to, og det setter jeg pris på, men de er ikke liksom... Det er ikke clear noen av de på en måte. Jeg vet jo hvem du vil si er årets beste Premier League-signering, Mix. Men jeg setter pris på hvor stor verdi de har hatt i forhold til hvor mye de kostet, da, disse to her. Jeg synes argumentet... Mix kan si først hvis han har... Nei, med tanke på return on investment, så er det her i hvert fall endo nesten 10 av 10. De fikk han gratis, eller på et lån var det vel, noe lignende. 16 mil kostet. De kjøpte han for, ja. Ja, stemmer. 16, men i forhold til startet så tok det litt tid før han virkelig satte røttene sine, men nå har han prestert utrolig bra i sånn tre strake måneder. Så sånn sett har det vært prisen, i hvert fall 5 ganger kanskje, de siste 3 månedene. Mhm. Argumentet mot Endo, og det samme som hvorfor jeg ikke synes at i fjor Casemiro var en signering, for han hadde en kjempe... Altså, i fjor var Casemiro med en av de beste spillerne i Premier League, og nå ser du nå, så er han ikke det i det hele tatt, for det er en mye større risiko å kjøpe på en måte som er 30 pluss på lenge kontrakter, og derfor synes jeg enda har vært en kjempegod, men selv om McAllister kostet litt mer enn dobbelte, så er på en måte som en signering bedre i det at han var litt yngre, og mest sannsynlig kan holde det nivået lenger. Men altså, hvem som har fått sånne nye spillere som har kommet inn og gjort mest for de penger, så er de der oppe, men... Som en stopgap, så er det vanskelig å finne en så bra spiller til lignende pris. Ja. Hvis du skal ha noe lignende, så må du nesten betale 3 ganger, 2 ganger prisen. Men det er samme som at det er vanskelig å si at noen har flopp. Det er, selvfølgelig, vi kommer jo i mai også til å ha kåret og rettsinering vi også. Og på samme måte som at man egentlig ikke kan ta en flop etter ett år, så kan du egentlig ikke si hvilken spiller som har best value for money etter en sesong. Men det er mye hyggeligere å gjøre, siden det er positivt. Det er mye lettere å overdrive med positive ting enn overdrive med negative ting. Det var det som var liksom poenget mitt med flop. Og det som jeg liker med Endo er sånn, han var så tydelig et sånt plan C for Liverpool. Plan G, ikke sant? Ja. Og til å komme inn med de forventningene, og så har han gjort en veldig bra jobb. Men det er jo ikke en spiller som man skal bygge et lag rundt, eller kommer til å bringe Liverpool langtidig suksess. Jeg tror jeg ville fortsatt heller at Casedo. Hæ? Jeg ville fortsatt heller at Casedo i Liverpool. Ja, ikke sant? Og derfor må det
Declan Rice kan Arsenal bygge midtbane rundt de neste 10 årene, ikke sant? Det kan du ikke gjøre med Endo. En ny trener som kommer i sommer vil nok være sånn, han her er god, han må jeg huske å bytte ut om et år, ikke sant? Det, og det er ikke på en måte definisjonen av årets signering for meg, men det var begge veldig gode signeringer. Mm. 100%. Har du en, da tar vi en til, tenker jeg. Vi har en litt kortere episode i dag. Da tar jeg en kjapp til hver. Ja, dette er en som er litt dårlig definert, men når vi først ble inne på det, er en som skrev Mainu er den beste unge spilleren i verden. Og det er jo vanskelig å si hva ung spiller betyr, ikke sant? Hvis du sammenligner med Saka, folk som er 23-22, liksom, så er det noe helt annet. Men la oss si 19 år yngre, da. Altså under 20. Svaret er nei, uansett. Så har vi Lamine Yamal, vi har Kubarsi som har kommet akkurat nå, vi har... Hva sa du? Kubarsi. Jeg synes han er bedre, men han er veldig god. Nei, jeg bare nevner unge spillere talent, ja, som han konkurrerer mot. Så har de... Ja, det er sikkert flere spillere jeg ikke kommer på akkurat nå, men... Emery i PSG. Ja. Jeg synes de er på den nærmeste samlingen, sånn. Gavi er fortsatt 18. Tenk på det. Ja, han kommer til å legge opp den her 24, men han er fortsatt bare nå 18. Ja, allerede spilt 10 år. Ja, men... Nei, jeg synes han er oppe, men det kommer ha vært sånn på det som det beste spilleren der. Kanskje i Premier League, men det er mange i andre klubber som har spilt mye mer. Men jeg synes det er interessant. Jeg synes det var interessant også med en gang han ble tatt ut England-troppen, og på hvor mange som en gang begynner, får med en gang veldig mye mer kritikk. Og på en måte man blir liksom overhyped. Og det er interessant, for jeg tror det er en sånn ting som skjer med sitt eget land. Ikke sant? At hvis du er hovedsakelig ser på engelsk fotball, da, og så tar Spania ut en 17-åring og en 16-åring i troppene sine, så er det sånn, men de er store talenter, altså, de er megatalenter. Mens England tar ut en 18-åring, og så er det sånn, han er jo ikke god nok. Han er jo ikke, hva med Ross Barkley, ikke sant? Hva med de andre? Mens en spiller som spiller i Real Deportivo da, i Spania, vet ikke en vanlig liksom, fotballfan i England om, så de tar ikke en samling. Selvfølgelig tar de han unge talentet vi har hørt om. Hva er Real Deportivo for noe, Kasper? Hva har jeg det heter da? Det tror jeg rykket han for et par år siden. Real... Deportivo La Coruña? Ja. Det er oss på der også. Så jeg kan ikke engang klubben, da. Så jeg kan jo ingenting. Jeg kan jo bare hype. Nei, men jeg er enig. Han blir veldig hypet i England akkurat nå. Og det er veldig mange som poengterer sånn. Han hadde ikke vært på landslaget hvis han hadde spilt for Wolverhampton. Og det er sant, men å være liksom i United er en egen ting, da. Så jeg synes og ikke det. Og forskjellen fra å spille fast for Manchester United og så prøve seg på landslaget, eller å spille fast for Luton og så prøve seg på landslaget, er enorme forskjeller. Ikke sant? Det er nivået man presterer i en klubb på toppen eller med største oppmerksomhet, eller de som presterer best, er veldig mye forskjell enn på en måte, og han er god for en næringsklubb eller midt på tabellen. Ja, det er helt andre ting. Det er lettere å ta ut de spillerne. 100%. Mix, din siste? Da har jeg min siste, og dette kom fra Hasbulla, vår egen Hasbulla. Hei til Hasbulla. Slutt å slå katten din. Hvis man hadde spilt en kamp mellom all-time europeiske versus sør-amerikanske spillere, hadde Europa vunnet? Ja, det tror jeg. Og da er det først og fremst det at jeg tror Europa ville endt opp med å ha et bedre forsvar som er tungen på vektskålen. Offensivt er det ganske likt. Men jeg tror forsvaret hadde bikket i Europa sin fordel. Jeg bare regner med at det er tidsmaskiner og sånn involvert her, sånn at det ikke er 60-åringer som spiller, men at alle er i sin prime. Ja, alle er 24 år. Prime, Pelé, Maradona... Messi, angrepsstrøm mot angrepet. Prime Neymar, Prime. Ja. Ja, angrepet til Europa er crazy, men... Jeg har en knapp på Sør-Amerika. Dani Alves på bekke, Marcelo på bekke, Roberto Carlos, du har Cafu, du har Lucio på midtstopper. Lucho på midtstopper. Ja, det kan ikke samlings med Maldini, Van Dijk, John Terry, Nesta. Men vi hadde skårt flere mål. Sør-Amerika hadde skårt flere Beckenbauer. Mål. Beckenbauer, ok. Hvem er Ronaldo? Jeg vet ikke om fransk. Cruyff. Van Nistro. Jeg hadde hatt Europa foran. De har mer å plukke.
Okay, dere i kommentarfeltet, hvem tror dere hadde vunnet? Team Sør-Amerika eller Team Europa? La oss ta sånn her. Hvis vi hadde tatt all time de forskjellige landene, så tror jeg Argentina og Brasil hadde vært helt der oppe med å slåss med dem. Men du kan, hvis du skal ta bare Europa, så kan du fylle inn så sykt mye fra forskjellige land som setter for meg Europa over. 100%. Og så siste her er fra Henrik Ibsen. Utrolig bra Twitter-handle, Henrik Ibsen. Caroline Graham Hansen skulle hatt gullballen, og det er i hvert fall helt sykt at hun ikke ble nominert. Det er faction her i ferd med å slå rekorden for flest målpoeng i en La Liga feminin-sesong. Helt sykt at hun ikke var nominert. Og med det så er vi nødt til å avslutte, gutter. Vi må avslutte der. Jeg må løpe. Tusen takk for at dere har hørt og eller sett på denne episoden. Hvis dere er på YouTube, veldig gjerne lik videoen av dere på kanalen. Hvis dere er på Nerdeplattformen, veldig gjerne lik. Sett på automatiske nedlastninger og gi 5 stjerner, folkens! 5 stjerner, og folkens, ikke film folk dere ikke kjenner i offentligheten. Chattis! God avslutning!